Men det er veldig mange lærere her som har tatt i bruk både Kahoot for den type underveisvurdering, der elevene får sjekke seg selv, sant, ved hjelp av spørsmål på Kahoot, og det liker de. Det er veldig artig, synes de, sant, å spille Kahoot på den måten, og få sjekke hva de har fått med seg, gjerne i slutten av en læringsøkt. Så får de spørsmål, får de en liten test, og så ser de hva de kan. Eller, det har jeg jo gjort selv også, at jeg kjører en test i begynnelsen av timen på Kahoot, og så jobber vi med temaet, og så ser vi om ikke vi har blitt litt bedre når vi kjente slutten av timen. Og det der med litt sånn raske tilbakemeldinger på hva en kan, det har jeg veldig trua på også. At det er veldig motiverende, at de får litt sånn, at du heller begrenser emnet litt, og så gir de litt raske tilbakemeldinger på hva de faktisk har fått med seg. Enn at de skal jobbe frem mot en stor oppgave før de får vite noen som helst, eller før du får vite noen som helst om hva de har fått med seg. Så kan du justere litt enn du har veist.